Viimeksi dragielen Nissun jugos. Arne Johan Turi ja Børge Kjær, kodili gok otepsesonget karanit haridellem, liba ottosvastadusa valdam Nissun jugos av alkedit. Nissun galgi nuppativisjonon honuen tjekkjat, jokose vosti doledagu medkila noredan, gitte Sandnessjøen i Årejas. Velle ailotneit så desta bella. Siti dosho tjekkjat i sottesevetnit, vaiko deti ishette allergi. Først og fremst skal vi nå bare ha det artig i lag. Så vi ser etter hvert når vi har fått trent en stund og ser hvor det bærer an det her. Vi forventer jo motstand, bra motstand det gjør vi. Näitsuli ma voina mäkki boltuse haridellin le karanis. Ja doivi motti sammidaket Nissun jugosin. Vi har jo noe å leve opp til nå, så det blir spennende. Velle haridelli siti voredimosat voledit. Nei, altså ambisjonene våre det jo å få i gang et lag sånn som vi gjorde for 2 år siden med det seniorlaget, herrelaget. Ambisjonene det faktisk ikke mer enn å ta poeng, så rett og slett. Pero stipmi Nissun jokose birrelle store. Birro sin goktelok tjekkje og osalesti. Vaikuli modde tjekkje, jakka sirelaka skjedda garsil gidai. Den dieti gå alle no måttis kodili harøyanem, tjevkjekit loginen ekte tjekkje. Jeg tror det blir tøft på vårsesongen, men så vil jeg tro det blir bedre i høsten, så vi satser på også. Våsters tjekkjem le vårekismån og goktelogot beivi.